gassen og legge seg over det han klarer. Det er altså 214 km i timen over målet der, Anders, og det er jo beskjedent i forhold til hva disse her syklene faktisk kan klare. Som også er med her og kjemper. Så har vi da Bjørn Harald Hultberg igjen fra Sandefjord. Vi er denne nye Eguds spesielle. Jeg slutter å tro på her.